Petters popshow presenteres av Ris bilglass, Melustorget, alt du trenger i hjertet av Melus, og PVE Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til et nytt program i serien Petters Popshow. I dag har vi et kjempelent program med DJ Charlie Kjem, Peter Stokstad. Vi får besøk av bandet Based, Terje Tysland. Men aller først skal vi få besøk av legendariske Bugges Firo. Her har du dem med Spilledilla. Tore Bugge, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen takk. Du har vært med i Bugges Firo nå i over 50 år. 52,7. Hvordan kom dere på da på slutten av 60-tallet der dere skulle starte band? Nei, det var liksom, det skulle være noen revyband på skolen, på Lambo-skolen. Og så tenkte vi at vi må ha noe musikk. Så vi hadde jo prøvd å satt sammen en del for å spille en par tre låter. Lånte vi anlegget til Difference. Mm. Og folk likte jo det de hørte, vet du. Så vi ble jo helt sjokkert. Da tenkte vi å hive oss på da, litt om vi begynte å skrangle sammen gjennom sommerjobben for å kjøpe oss mikrofoner og gitarer og sånn. Og da var vi i gang. Ja, men det skjedde jo,
skjedde jo ganske mye etter hvert. Det ble jo mange plateutgivelser. Hva var, liksom, dere fikk jo dra til Oslo og spille inn plat, og fikk platekontrakt på, når var det, 1970 eller noe sånt? 70, ja. Hvordan var det? Det måtte jo være svært en gang igjen. Det var svært, ja. Vårt trønderske mestre, da. Det var jo topp i pop og rock. Og det hang det på en avtale da, om å kunne få spille inn 2 singleplater, altså 4 melodier, da. Mm. Og vi fikk ta fly da, ned til Oslo, med stresskofferter og gitarer av, og opp i Rosenborg studio, opp til Arve Sigvaldsen, og spilte inn 2 singler, som... vi vant jo Trøndertoppen og sånn da, kom litt i VG, og det åpnet noen dører for oss da. Kom oss litt mer ut gjennom det ganske land, å si det sånn. Ja, regner med det. Charlie? Ja? Du har jo, har du jo noen forhold til Bugges 4 gjennom de 50 årene? Ja, jeg husker jeg var jo tilbake i tid når jeg brukte å høre på radioen Europatoppen. Så jeg var alltid i stas når det var norska som var Europatoppen, og... Da var det Bugges 4 som vant en gang med She Loves You. Og det synes jeg var kjempestas. Så siden har jeg jo troféen, jeg har vært på spilling, spilt før etter dem, og på inn- og utland, skal jeg til å si, og det er alltid artig å henge med dem, for de er noen farveklatter og byr på seg selv, så det er mye gode historier, og mye som skjer. Så alltid stas med Bugges 4. Tore, skyter jeg med skarpplata, der vann dere både Norsktoppen, Europacupen og selte sølv. Ja. Det måtte jo være... Det som er det største som har skjedd Bugges 4 det året der. Det var nok det, ja. Det var himmelen, det liksom. Første så var det veldig artig å få gi ut deg en LP med dobbelt cover. Ja, det var utbredt cover på den, ja. Ingen danseband i popband i Norge som hadde. Nei. Ja, det vet du. Ja. Og det var veldig artig å få laget det. Så ringte han da fra NRK, fra Norsktoppen, og ble nummer 1 på Norsktoppen, og da var jeg helt i himmelen. Jeg var på jobb ute på Fosen for televerket den gangen, og på dattene fra Gardintrappa, jeg fikk høre dere, nummer 1 på Norsktoppen. Stort! Så gikk det 3-4 dager til, så ringte jeg meg fra NRK en gang til, da var det under Europatoppen. Halleluja, nå er det noen som driver kødd med meg, men det stemte. Det var faktisk rojærlig tid det, altså. Og da fikk jo tilbud om å synge inn i låta både på engelsk, spansk og italiensk. Mm. Da trodde jeg i hvert fall at det var tull, for jeg kunne jo hverken italiensk eller spansk da. Så jeg reagerte ikke mer på det. Jeg angrer meg på det i dag, for det var faktisk tilfellet da. Men vi fikk være med på en del sånne samleplater. Mm. Det som var gitt ut av plattselskapet i hele Europa. Mm. Og året etterpå, så var det første gang da, så var det... flere tall i utbetalingene fra Tono inn. Skjedde siden. Ja, helt utrolig, vet du. Og så kom jo både fra Danmark og Tyskland og England, kom peng fra overalt. Men vi var ikke millionærer for det, da. Nei, nei. For jeg hadde med en elevsen, vet du, i bandet. Det skulle ikke deles ut av peng. Nei. Vi kjøpte en ny bandbuss. Ja. Det var veldig, veldig viktig. Jo, men det er viktig å fære trygt på nullføre gjennom Dalen og ved Gråra. Ja. Jeg har alltid hatt bra å finne bil. Men så innskyttet med Skype-plata var det 3 låter som vant Norsktoppen fra det albumet. Så jeg husker helt feil. Det var i hvert fall det. Både Takk for i kveld og Bli med på dans og She Loves You. Så var det nei, det var ikke Speedy, nei, det var Cadillac og Valmen, det var han ikke. Nei, den er på tidligere album. Ja, det begynner å bli litt gammel da. Ja, det ble jo, men en ting som jeg tenkte på, når dere, det har jo liksom et Bugges 4, og det hørtes ut som 4 kaller. Nå har det aldri vært 4. Det har jo vært 5 eller 6, pluss når Rydolfa. Nei, vi har vært 4, skjønne. Ok. Første året så hadde vi ikke noen trommeslager. Ja, nei. Da stilte jeg med 2 tamburiner. 4 timer med 2 tamburiner. Så godt, ja. Og svart. På lårene. Ja, ja. Det var godt, fint, banka biff, kall av det. Det så ut, ja, og det var vondt. Og så fikk jeg forespørsel da, etter et år om å spille i NRK på radioen. Det var stort det også, den gangen. Da måtte vi ha trommelslaget. Mm. Og da kuppet vi han fra et annet band inn på Lade. Da ble vi 5 stykker, da. Mm. Da ble det jo liksom, men det ble jo Bugges 4, da ble det min 4, liksom. Ja, ja, sånn, ja. Ja, så litt sånn triks. Men Bugges Kjølva. Bugges Kjølva var på, vet du. Men hva er planene nå fremover? Du blir jo 70
80 år i år, du også. Jeg håper det. Ja, det en stor sjans. Sånn som det legger an nå, så vet han jo aldri hvem som får ferie bursdager ut av året, men jo, vi spiller litt. Vi er nå ferdig rundt da, på sånne små arrangement. Mm. Vi får litt være med på noen store ting lenger. Men sånne små stevner rundt omkring, og firmaopptreden og litt på sånne hjem og... Passer jo bra musikken. Så det kommer ikke noe nytt album med Bugres Viro i år? Det kan hende. Vi snakket om det akkurat nå ut på gangen her. Ja. Jeg har satt og bladd gjennom gamle opptak, eller de er ikke så gamle da. Vi har gjort en del demoer og sånn. Så dere har låta? Jeg har i hvert fall en 8-10 låta. Ja, da er vi på vei. Ja, jeg er på vei da. Og den er artig å få gitt ut. Det er artig å ha noe i stand i hylla selv i hvert fall. Ja, ja, klart. Ja. Så jeg skal ikke se bort ifra at jeg kjenner noe der. Nei. Så lykke til med bandet videre. Lykke til med 70-årsdag. Og da, mine damer og herrer, får vi da høre Bugge sin store slager fra Skyte mot Skarpt-albumet. Her kommer She Loves You Yeah-låta. Kan du huske 63? Sangen var She Loves You Yeah. Jukebox låt fra hver kafé. Sangen var She loves you, yeah. Og så rappet vi, rockin' and rollin'. Shaker vi, rockin' and rollin'. Sanger vi med, rockin' on every day. Hver ny låt, en ny klisjé. I love you, she loves you, yeah. Alt var nytt, det skulle skje. Mine damer og herrer, skal vi få et nytt band på scenen. Her kommer Peter Stokstad-band med deres egen låt Tell Me. We'll be right back.
can tell you something you should know. But I don't want you to go. I can tell you everything, my love, but you know it's all Petter Stokstad, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen hjertelig takk, hyggelig å være her. Hyggelig å ha deg her også. Ja, ja. Nye låter, ny EP, er det det som er greia? Ja, nå ble det en ny EP på grunn av covid-19. Vi rakk ikke å spille den mye mer før den slot det, skikkelig. Men for dem som ikke kjenner, fortell litt om, om bakgrunnen din. Hvor startet du å spille gitar? Nei, det var, far min var jo gammel jazzmusiker, og han spilte jo all slags blues og jazz, og you name it, funk. Så oppdaget musikk veldig tidlig. Mm. Men så var det at jeg oppdaget Elvis og Jimi Hendrix og senere Prince. Mye forskjellige musikkbåser, men det ble bare, når jeg var 11 år, så plukket jeg opp gitaren. Mm. Jeg startet på piano, ja. Men gitaren var liksom mye mer rock, når jeg så en Elvis med sleken sin og... Så du klarte også, du har jo arvelig jazz-talent i deg må ha, for å si sånn, så du klarte å holde deg unna blåsinstrumentene. Ja, det ble lite blås. Ja. Det ble det. Jeg prøvde å spille saksofon etter formen min, men nei, det gikk ikke. Det var gitaren som var greia mi. Ja, så rocken som fristet deg for mye egentlig. Det var det også. Men du har jo holdt på ganske lenge nå. Ja. Hvor mange utgivelser har det vært? Nei, så med mitt eget band så har jeg gitt ut en liveplate i 2019, en 11-spors liveplate fra Nidaros Blues Festival, og en single som kom i fjor sommer, og den EP-en nå da. Ja, så det er det som er gitt ut. Ja, ellers så har jeg jo spilt på, men de årene jeg har holdt på, så har jeg jo vært med på, jobbet med Stargate Studios når de var i Trondheim på, det må jo bli på 90-tallet, vi snakker nå. Ja, det er 90-tallet, ja. Da var det litt pop. Utgivelser, for eksempel Cleopatra, Lornette, Frost, Eggie Frost. Mm. Det har vært veldig stort spenn i hva jeg har spilt på. Bjørn Fjellvær. Ja. Så du har vært aktiv hele tida? Veldig aktiv. Men du har jo, du har jo drevet litt som kunstner også. Ja. Jeg har jo til med et maler, jeg er selv henger på veggen, kvitt og svartet. Jeg ser det, ja. Men hvor aktiv er du som kunstmaler? Ja, du vet at døgnet er jo litt for kort av og til. Ja. Og nå har jo siste, i hvert fall 10 årene, vært veldig hektisk med musikk. Mm. Og da så har jeg lyst til å holde på med litt grafikk og maling på søndagene. Ja. Men det kan begrense seg litt. Så, men det kommer en ny runde nå i år. Men jeg har inntrykk av de fleste kunstnere får bedre betalt for en salg enn et band. Det kan ikke være lettere å overleve som, nesten som billedkunstner enn som musiker her i dag, ja. Nesten. Ja. Hvis du først slår til å gjøre det litt bra, da. Ja, ja. Men hva er planen fremover nå med musikken? Og bandene her, ikke minst? Peter Stokstad Band, vi var jo godt i gang med å spille inn den
første plate med bare eget stoff. Mm. Vi fikk jo spilt inn tre låter, og jeg skal fortsette, og vi skal fortsette med å finslipe ja, de sju neste på en måte i det året her. Mm. Så får vi se på sensommeren om det kommer en hel... Så det skal være et helt album. Ja, og det har jeg lyst til å få gitt ut på CD, eller LP da. Vinyl. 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 Rosa vinyl. Vinyl, så rosa vinyl, ja. Ja, ja. Det er rock. Vi får, ja. Men det er altså... De sangene da, er det du som har laget alle sangene, eller er bandet sammen om det? Jeg kommer jo med tekst og korda, skal jeg si, og melodier til dem. Mm. Men så jobber vi jo sammen for å få til gruvene og kompene og sånn. Mm. Så det er et veldig fint arbeid. Det er fint med å jobbe som trio. Det er da at vi har jobbet og jobbet. Med, så har vi liksom spilt i over 20 år sammen, så vi kjenner hverandre så godt. Ja. Så vi jobber liksom sånn veldig greit. Men blir det noe mye turnering og sånn fremover da? Ikke med, som jeg vet, med Peter Stokstad-band. Vi spiller jo litt på sånn jazzcafé på Krambøa, og det blir jo avlyst på grunn av covid. Og... Men så spiller jeg også med artisten Sjån Torsvik. Ja, ja. Og der har vi også spilt inn noen plater faktisk, som også kommer ut etter hvert nå. Mm. Så får vi håp det blir noe mer turnering der da. Mm. Så... Nei, men du har jo både billedkunst og komponering av nye låter å ta etter, så du har noe å holde på med. Men vi skal få høre en låt til. Hva er vi skal hete låta vi skal få høre nå? Du, det er en litt funky sak som heter Pretty Baby. Den er altså komponert selv, og det er en hyllest til... Det er den hylleste kona mi, tror jeg. Ok. Ja. Peter Stokstad, tusen takk for at du kom. Og her kommer Peter Stokstad og bandet med låta Pretty Baby.
Charles, vet du at i dag så får vi besøk av Terje Tysland. Hvilke forhold har du til Terje? Nei, jeg, første gang jeg traff Terje var han spilt på release-partiet Terje Bøgdami-plata i 1990 i nattklubben på Nord Alpin. Ja. Og så har han vært og gjort oppdrag sammen med en på SS Norge i Karibien på 90-tallet. Da havna vi nå i Meksiko med litt tequila on the house. Da ble det en tidlig kveld. Men har du skjedd den siden 90-tallet? Ja, jeg har gjort det. Jeg har jo vært hjem til han og spilt på Tune. Jeg har spilt jo bare Tysland-låta på Tune, blant annet. Han har jo så stor katalog at han rekker jo ikke å spille alt selv. Nei. Nei, så du gleder deg litt til han kommer? Stor gleder meg. Han kommer snart nå. Vi bruker å møtes i syden på tida her, egentlig, men nå setter vi jo oppe i Klæbu. Så hyggelig, da. Ja. Nei, men han Terje kommer straks. Gleder du deg? Ja, ja, ja. Nydelig. Ja, Terje Tysland, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen takk, tusen takk. Jeg hører rykter om at det er stordag på gang snart. Ja, det er jo helt tull, altså. Det er jo blitt en gammel mann. Så jeg feirer faktisk da 70 år, og så mens jeg har vært det som jeg feirer mest, det er at jeg har vært 50 år på turné. Ja. Kontinuerlig turné i 50 år, og det kjennes på kroppen. Ja, det skjønner jeg. Men... mer enn de 70 årene, altså. Ja, det gjør det, ja. Men jeg tenker bare gjennom da de årene, så når du... Hvor mange sanger har det blitt? Nei, altså det som er gitt ut, det er vel 260 låter, men så er det høvre og la som jeg ikke har gitt ut også. Så du har litt overstokk? Jeg har voldsomt mye som da mine barn og barnebarn kan gi ut sånn postmortem-utgivelser. Ja, sånn, ja. Ja, jeg har litt lager til den da, vet du. Men har du multitrekka på det, så du kan mikses om i sånne versjoner du ikke kan stå for, som ungdom hadde ikke. Jeg har hvertfall 25 låter som er ferdig innspilt nå, da. Mm. Der hadde jeg opptelling her om dagen, men så er det jo høvre og lass som ikke er innspilt ferdig, men som jeg bare holder på med. Det kommer. Men du, en ting jeg tenker på. Når du begynte solokarrieren, så kom du jo ut fra Prudens bandet. Ja. Og da laget du jo rett etterpå det to soloplater. Hvor veldig mange av låtene var det et lager du hadde i Prudens tida? For det sies at du skrev ikke noen låter i Prudens. Nei, jeg gjorde noen få, men det var liksom vedtak at det var Prikken og Åge som skulle skrive låtene der. Så du fikk ikke lov? Nei, jeg fikk egentlig ikke lov. Låta, ja, og nekta der. Ok. Så sånn sett så hadde jeg... Men jeg skrev ikke så mye sånn type musikk jeg holdt på... For den perioden der av mitt liv så drev jeg, jeg skrev på en symfoni blant annet. Så jeg hadde et svært partitur som var på å jobbe, men ble aldri gjort ferdig selvfølgelig. På en symfoni i Prudens tida? Voldsomme ambisjoner da, vet du. Men hvordan i alle dager fikk du den ånden over deg? Nei, det var jo dette. Jeg drev en del med å lest og studert harmoni og orchestration. Mm. Og da ble det jo naturlig følge av det, at jeg måtte liksom sette det der i praksis. Ja. Så jeg startet symfonien med voldsomme pauke solo, skulle jeg da si. Det var voldsomme greier. Men så la fra det, og så ble det stakkars klon. Og... ja, jeg var ned på et litt lettere plan. Men når den stakkars klonplata kom da, den kom jo ganske fort etter Prudens tida. Var det låta du hadde skrevet akkurat rett før da, eller? Så det var ikke noe som du hadde på lur? Nei, det ble vel skrevet etter det da. Jeg har jo holdt på å skreve ting hele tiden da, vet du, men låtene kommer da året etter Prudens. Mm. Men egentlig så hadde jeg bestemt meg for at jeg skulle aldri spille noe mer. Ja. Hva skulle du bli da? Nei, du, det hadde jeg vel egentlig ikke noe klar for mening om. Men jeg begynte å skulle ha meg vanlig jobb da, vet du. Men det skar seg. Først så reiste jeg til Tenerife fordi at jeg skulle flytte dit. Mm-hmm. Og der var det over en trevekkastiden, sånn som var det raka blakk og måtte komme hjem igjen. Mm-hmm. Og så det var den... Så det tok det mange år før jeg kom meg til Gran Canaria igjen, da, men det er en helt annen historie. Det er en annen film. Men så fikk jeg meg jobb da, så jeg jobbet blant annet på Økern. Jeg bodde i Oslo i perioden der, så fikk jeg meg jobb på Økern på NKL sitt grønnsaklager, husker jeg. Og du vet, det der var et håpløst prosjekt, vet du, fordi at jeg var jo allerede da ødelagt som B-menneske gjennom musikken. Mm. Så det var liksom natta som funket best. Så det å begynne å sorte reddika klokka 7 om morgenen? Nei, det var ikke mulig. Jeg møtte jo klokka 7 da hver mandag. Ja.
Og tirsdagen var, ble klokka 8-9. Onsdagen var borti 11. Torsdagen var knappast at jeg var der før 12. Og fredagen var bort. Så det, og så startet opp nei, på ny igjen på neste vekk. Altså, nei, det fant jeg ut. Den døgnrytmen der, den passer ikke for meg. Nei. Så da var det bare å begynne å hive seg over komponeringen? Ja, da var det å hive seg på oss og si. For det var jo det som gjorde det. Jeg satt jo på natta og skrev sanger, vet du, og holdt på med det. Men hva, jeg tenker på sangene da, hva er den fineste låta du har skrevet i følge her selv? Hva er den låta du er mest stolt av? Nei, hva er det da? Det blir litt sånn, hvem spør mora, hvem av dine barn synes du er mest om? Altså, det, jeg har jo, men altså, det som er litt artig, det er jo at når... Jeg har jo sånn så glad i deg nå, så glad i deg, så glad i deg nå, så glad i deg. Det blir sånn som jeg er veldig glad i. Ja. Det var helt naturlig. Det var jo i en årrekke den mest spilte sangen på NRK Nattønske. Ja. Det var litt artig, for det var, da begynte jeg sånn forsiktig å komme inn i NRK, for det var... Ja, først da, så... Du har vært utestekt, er du? Ja, nei, jeg var jo nektet der i lang periode, vet du, hele ja, tidlig 80-tall, liksom. Hva var grunnen til at du ble nektet i NRK? Se meg, hva faen er du, Sola, for har du noen grunn til det? Det trodde jeg var bare bandskap det jeg holdt på med, vet du. Ja, så det var den tekstlinja? Ja, blant annet, send meg en øl, kjære kellner. Det var ikke lov det, eller nei? Send meg, nei da. Der hadde vi en sånn disputt med ledelsen i NRK i Oslo med akkurat det greiene der, fordi at de nekta, jeg spilte jo den der i NRK TV, sendte meg en øl, og da ble det stoppet fordi at de kan ikke ha sånn alkoholsønging i NRK. Så konfronterte jeg meg, for da hadde jeg med et helt timesprogram med irsk folkemusikk. Ja, det var... Og det var jo bare fyll og spektakel fra ende til annen, vet du. Men det var ikke på norsk. Nei da. Ja, men det er på engelsk, og det skjønner ikke norske folk. Så det var helt sykt. Det var sånn i den tida. Det var det. Heldigvis gikk jo dere over. Du klarte jo til å komme deg inn i kirken til slutt å spille. Ja. Jeg gjorde kirken, men det var vel det. Men du vet... Der er det litt spesielt fordi at også her, som sagt, 260 utgidde låter, sånn cirka. Og kanskje 20 av dem handler om fest og fanskap, skal jeg si. Mm. Mens resten er jo helt andre ting, altså. Sånn. Under den samme himmel, vi trør på den samme jord. Vi går i en folkevrimmel som barn av den sanne mor. Men vi handler og gjør som noe annet, som om vi var fra forskjellig slekt. Som om hensyn er nå forvannet, som om kjærlighet skulle være frekt. Det var helt annet enn fest og ja, fanteri, liksom. Ja, det var helt annet, ja. Men hva var det som... Du flyttet da først til Oslo, og så dro du til Trondheim, og så dro du til Oppdal. Hva var det som fikk deg til å flytte til Oppdal? Ja, nei, hva er det som gjør at man flytter, skal jeg ta seg? Nei, altså... Hvorfor Oppdal? Det er så rart, jeg pleier å si det. Oppdal er jo bygda med, vet du. Ja. Det er helt... Og, ja. Mens Trondheim er jo byen min. Mhm. Jeg har bestandig vært veldig glad i Trondheim som by. Men hva er Namsos da? Namsos er liksom gromolla mi, det. Det er der jeg kommer ifra. Okay. Og det er som årsaken at det har vært som har vært på godt og vondt. Men Oppdal da, du laget jo en sang som ble en kjempehit om Oppdal bøgda mi. Ja. Hva er liksom som er der er sånn bøgda er størst når du kommer deg inn ved noen? Hvis du kommer fra noen blåte bygda jeg bor, kan du kjenne? Ja, nei, da kommer vi fra nord. Men det altså, flotteste var vel... Altså, det var en spilt konsert i Røros. Det var en tidlig konsert, og så hadde jeg senkonsert da, samme dagen i Kristiansund. Og da kom jeg flyvende med Cessna. Jeg drev å fly flygmaskinen på den tiden.
Så du har flysertifikat? Jeg hadde det da, ja. Jeg hadde gått ut på dato, skulle jeg si, og det gikk så greit, det tror jeg. Men i hvert fall da, så hever jeg meg flyet på Røros, og så flyer jeg over, og da kommer jeg over Oppdal, så kommer jeg liksom over Olmannberget, og så viser jeg ut, og så, wow, der skal jeg bo. Ja, ja. Jeg holdt jo til egentlig da, jeg hadde jo for så vidt plassen da, på den tiden, men jeg bodde ikke der. Nei. Hadde som feriested liksom, men da bestemte jeg meg for der ville jeg bo. Men det ble også da mye Spania-boing på vinteren da, og Oppdal om sommeren, ikke sånn det har vært siste tida? Jo, da det er faktisk bodd, ikke bodd hele vinteren, men store deler av vinteren har jeg vært på Gran Canaria nå de siste 25 årene. Ja. Og det henger litt sammen med at kroppen min er ikke så fryktelig glad i kulde lenger. Nei. Så det som er grunnen til Canaria? Ja, det er helse. Vi er liksom helseflyktninger hele gjengen, det er bare stort sett. Men du blir 70 år nå. Uff, ja. Hva er planene fremover nå? Skal det være like mye rock and roll? Er du fortsatt 28 i høve? Ja, det var jo så rart, vet du. Når jeg startet med det, så jeg det som usannsynlig at jeg skulle bli 30 år, altså. Mm. For du vet, i min oppvekst så var liksom Jimi Hendrix, han var 29, og sånt, Janis Joplin døde med 28, altså, så 30, det var så veldig skremmende å bli så støggelig gammel. Mm. Og nå da, så er alle heltene med å både 70 og 80, og så har vi en bluesgitarrist, engelsk, som slo gjennom det store gjennombruddet sitt på en bluesfestival i England. Han var 102 år gammel, så det skjer lyst ut egentlig enda. Ja, ja. Det er bare å stå på. Det er det. Så lenge at du får ferdig til syden litt og frett opp kroppen. Og ja, kom hjem og rock and roll. Men du spiller jo litt ned på der også. Ja, da, så vidt det, men ikke noe mye. I utgangspunktet så er klart det som spillfri zone. Ja. Men nei, det er bare sånn for moro at man er med på greier ned på her. Men du vet, jeg var jo, jeg tror det var 81 at jeg var i Oslo konserthus og hørte på en kar som heter for Burl Ives. Mm. Han var da på sin aller siste verdensturné og stod på der helt alene. Og så bestemte han meg for at sånn ville jeg begynne å bli gammel. Og han var da 84 når han reiste på turné, så jeg har i hvert fall 14. År på meg, for den skal jeg matche, altså. Det er bra at malen er lagt. Ja. Terje, tusen hjertelig takk for at du kom, men du skal få innta scenen her nå, og så fremføre en låt for oss til slutt. Så da runder vi av det innslaget med Terje, og han skal da spille selveste Klokkernlåten for oss. En klokker i heimbygda, start for et trygda, men må ut natura for å fest. Nå drar jeg ned til byen, langt ifra Stryn, langt fra både lensmann og prest. Jeg drekk meg skita full, snakker bare tull, artig er det likevel. Jeg møter vennen min, så søt og så fin, med balsam for kropp og sjel. Ja, kjærlighet er jo så mange for det. Klokkerne hadde jo så lydelig, og de som kaller det for lydelig er kanskje litt besunnelig. Vi sjekket inn på hotell før vi gikk ut på litt spill. Det er jo det jeg er for. Vel, det kostet litt peng, men jeg har sparet lenge, så trengs det så har jeg mer. Jeg drøk meg skita full, snakker bare tull, så full at jeg ser ikke lang. Jeg har jo vennen min som kan bære meg inn. Han er jo som en stor, sterk mann. Ja, kjærlighet er jo så mangfoldig. Klokkerne han hadde jo så lydelig. Og de som kaller det for lydelig er kanskje litt besunnelig. Og da det var dag og vi lå der i lag, jeg og så god vennen min. Det verste jeg har sett, ja, da døra med et kom presten
ramlet inn. Han var så skita full, snakk og bare tull. Og plutselig var vi tre i samme seng. Og sa min Gud, kjære klokker, det du. Dere har jeg håpet på så lenge. Ja, kjærlighet er jo så mange folk i. Klokkerne han hadde jo så nydelig. Og de som kaller det for lidelig, er kanskje litt besunnelig. Ja, kjærlighet er jo så mangfoldig. Klokkerne han hadde jo så nydelig. Og de som kaller det for lidelig, er kanskje litt besunnelig. Ja, da har vi fått nytt besøk i sofaen, og Arne og Simen fra Beist, hjertelig velkommen. Tusen takk for det. Takk for det. Hvordan er det med dere for tida? Er det bra? Det er nå egentlig veldig bra, ja. Så fint, så fint. Dere er produktive om dagen. Yes, vi driver og styrer med nye låter. Prøver å få spilt inn så mye som mulig i studio når vi ikke kan ut og spille noe som helst. Helst. Ja, men det er en ting jeg tenker på. Hvor... Nå har jeg jo fulgt med det bandet, Beist-bandet da, i litt av stund. Og dere har jo kommet ganske bra sånn skudd inn i markedet og gjort dere godt bemerket de siste årene. Hva er bakgrunnen til bandet? Hvor kommer det egentlig fra? Det var noe mitt påfunn sikkert å begynne å skrive flere låter som er inspirert av oppveksten i Orkdalen. Mm. Så... Jeg hadde et par låter legget inn fra før, og så fant vi ut å prøve å skrive et litt album, og så ble det debutskiva våres da. Mm. Når kom den ut nå? 2016. Nei, da? Jeg vet ikke, jeg sa bare nå. Ja, det er over tre år siden i hvert fall. Ja. Ja. Det vet jeg jo. Men oppi, du er fra oppi Orkdal, men du er fra oppi dalen her? Nei, på ingen måte. Jeg er fra Dal, ja, men jeg er fra Ålen slash Røros, da. Ja, så det er en annen dal. En annen dal. Gauldalen, du. Ja, Gauldalen, jeg vet. Men så alle medlemmerne i bandet kommer fra rundt omkring i Trøndelag? Kommer fra Dala. Ja, og fra Tiller. Ja. Dala. Altså, det er utskudd fra Tiller. Ja. Ja, vi må ha et sånt urbant alibi. Men altså, tenk litt på dere med sjangeren deres. Hva definerer dere musikkstilen dere som? Ja, det driver vi nå og sliter litt med, da. Eller, vi tenkte at skranglepop hørtes bra ut. Det startet vi med, for det er skranglått og rufsått, og så er det noen slags pop. Men så fant vi ut at det var ingen som ville bo. Norsk skranglepop, for jeg visste hva det var. Eller, ja, så litt bøgderock er vel litt noe som vi nærmer oss mer nå, da. Men hva sier pressen, da? Hva har de skrevet i avisa? Nei, forskjellig. Bygdepop er noen som har skrevet skranglepop. Bygderock er forskjellig. Skranglepop er jo bra. Det må jo være artig for Oslo-pressen å skrive. Ja, det er mye. Ja. Men dere har jo... angrepet litt kvinnfolk med skranglepoppen, skal jeg si. Kan du få høre denne singelen fra forrige plata? Hva var den hit for noe sånn? Det ser ikke bra ut når du sa sånn. Jo, nå skal du få høre kvinnfolk rar. Ja, er han det? Eller skal vi høre teksten først? Tror du skal høre teksten først? Ja, så kan du, ja. Okay, da gjør vi det. Her kommer altså løperekka i Beist da, med låta Kvinnfolk er rar. Hvordan begynner det igjen da? Ja, Kristian var det. Ja. Skal jeg finne tempo, ja. Det går jævla fort den, eller ikke? Hør den. Nesten for fort. Ja, men jeg gleder meg. Tempo, jeg. Jeg gruer meg. Jeg er 100% bygdekar. Jeg tok over garnet til mor og far. Nå driver jeg hele skiten helt alene. Aller har jeg funnet ut hvorfor sånn en lekker gutt ikke skal klare å lure med seg noen hjem. Kvinnfolk er bedre med rar. Kan ikke dem forstå at jeg er hverdags beste kar. Jeg kjører traktor, jeg spiller litt gitar. Og likevel er du single? Nei, har du hørt noe sånt? Kvinnfolk er bedre med rar. Jeg er utadvendt og sosial. Jeg har hundre griser inn på garn. De snakker jeg med hele dagen lang.
Jeg reser rundt i traktoren min og kikker til kvinnfolk jeg synes fin, men ingen som jeg tuter på vil helse en gang. Nei, kvinnfolk bedre meg rar. Kan ikke dem forstå at jeg er hverdags beste kar. Jeg kjører traktor, jeg spiller litt gitar. Og likevel er du single? Nei, har du hørt noe sånt? Kvinnfolk bedre meg rar. Dulle meg opp, fjong og fin, med kleene til mammaen og pappaen min, for retro er så populært om dagen. Jeg spanner på som en charmer gjør til min heimbrøga, halmlikør, men kvinnfolk kan dem spreng selv om ikke dem skal noen stand, for kvinnfolk bedre meg rar. Kan ikke dem forstå at jeg er hverdags beste kar, jeg kjører traktor, jeg spiller litt gitar. Og likevel er du single, har du hørt noe sånt? Kvinnfolk bedre meg rar. Jeg drog fram gitaren på fest i går. Spelt nok, nok, knocking on heaven står. Det er vel bortimot det eneste jeg kan. Brakka var stinn, jeg skulle til pers, og jeg ga meg ut på første vers. Men hver ei veit forsvann så fort jeg satt i gang. Kvinnfolk bedre meg rar. Kan ikke dem forstå at jeg er hverdags beste kar. Jeg kjører traktor, jeg spiller litt gitar. Og likevel er du single? Har du hørt noe sånt? Kvinnfolk bedre meg rar. Ja, ja. Nei, men fantastisk. Men det er jo nye låter på gang nå, så det kan det vel ordne seg med dere kvinnfolkene. Er det selvopplevd dette her, eller er det om en annen som du har sett på avstand, eller hvis det hadde vært selvopplevd, så hadde det vært voldsomt med selvinnsikt fra en person som jeg tror kanskje ikke har det. Nei, det var litt sånn sammensatt og typer en har sett, ja. Og så er det nå, det er også klag på at kvinnfolkene som ikke skjønner hva de skal velge, når han heller skulle tenke litt på hvordan han oppfører seg selv, da. Ja. Det er det som er i grunnen her. Men det kommer en ny singel, da, og der handler det, og okay, kastet dere ut i mat nå med den nyeste singelen. Ja, den handler om sushi. Og det er ikke noe populært oppe i Øktårn, eller? Nei, det er litt for eksotisk. Nei, jeg kan ikke si det, da blir jeg jo jaget ut i Bøgda når jeg kommer hjem igjen. Men, du kan ikke ha grillkrydder og ketchup på sushien. Ja, litt bærne jeg har tatt, så blir det godkjent. Det er sånn, ja. Men er det noe da en smakebit på et fullt album som skal komme, eller er det... Hva er på gang? Vi er bare veldig godt i gang med å skrive låta nå, så vi tenker at vi peiser på og gir ut fortløpende utover året, og så... Tar vi nå og røsker det ihop og kaller det et album når vi har mange nok som er gode nok til å samle. Ja, her kommer da Based med låta Sushi. Han er arbeidskar som få. Han er karot, han er barsk. Traktor har han også, og i helgen drekk han karsk. Men alt det her til tross, han er ikke sånn som oss. Han liker sushi. Sushi. Det er da vel ingen som gjør han liker sushi. Sushi. Tror aller jeg har møtt en sånn en før. Han flytta hit i fjor. Han kjøpte en diger gal. Vi fulgte med på alt han gjorde, og han virka helt normal. Vi trodde at han hadde bondevett, men han er faen ikke rett. Han liker sushi. Sushi. Men det er ingen som gjør han liker sushi. Sushi. Tror aller jeg har møtt en sånn en før. Han kjører alt for fort. Han krangler og han slåss. Han drekk seg alt for full, akkurat sånn som oss. Skulle tro han var en lugumkar, men dæven han er rar. Han liker sushi. Sushi. Det er da vel ingen som gjør han liker sushi. Sushi. Tror aller jeg har møtt en sånn en før.
Sett av sånn og fekkel med når rare pinja er så prakke. Jeg blir rett og slett forbanna. Rå fisk er det da vel ingen som et. Nei, gi meg kokt torsk og potet. Han liker sushi. Sushi. Det er det da vel ingen som gjør. Han liker sushi. Sushi. Aller møtt en sånn før. Han liker sushi. Sushi. Det er det da vel ingen som gjør. Han liker sushi. Sushi. Tror aller jeg har møtt en sånn før. Det var Beast med låta Sushi. Hvordan er det med deg, Svans? Liker du sushi? Jeg tar da sånn ti, hvis nå det er travelt. Tar det ti? Jeg sliter med det pinjene, men hvis jeg får spist med skjei og gaffel og... Okay. Bare mokting. Så det er viktig da, mine damer og herrer, at hvis dere inviterer en Charles på sushi, da må han ha både skjei og gaffel. Ja, alle hjelpemidlene. Vi skal runde av dagens program, og jeg håper å se dere igjen senere. Vi kommer tilbake om en stund, og vi runder av dagens program. Jeg skal sannelig meg ta en sang selv, og her kommer Hvorfor det. Takk for i dag. Når det snør, er det månen som frys, eller sola som nys? Hvorfor biler våre rød? Hva har den vært før? Hvorfor julene svart? Hvorfor har naboen våre bart? Det en liten gutt som spør. Det godt å vite at han tør. Han venter spent på et svar som en omgang kan gi. På du, hvor vanskelig spørsmålene kan bli. Og når svaret gitt, kommer han med spørsmålet sitt. Hvorfor det? Hvorfor det da? Hvorfor det? Hvorfor det? Farve det. Er det natta snart? Når kan morgen starte? Det en liten gutt som spør. Det godt å vite at han tør. Han venter spent på et svar som man noen gang kan gi. Og du, hvor vanskelig spørsmålene kan bli. Og når svaret gitt, kommer han med spørsmålet sitt. Hvorfor det? Hvorfor det da? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det da? Hvorfor det? Hvorfor det?
Petters Popshow presenteres av Ris Bilglass, Melustorget, alt du trenger I hjertet av Melus, og PVE Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør.